Kjellab, alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til Fylketitt. Vi skal se på festivalområdet i dag, ikke fylke. Det er spennende. Dette er området som var i midten av hele kartet, hvor proffe byggere lagde noe fete greier. Det er på en måte et fylke vi fant opp. Ja, så det er fylke nummer 20. Og her er vi der hvor man ender opp når man går inn i spånen, men vi flyr raskt ut derfra, fordi her har vi det første byggverket, og dette er noe sjuke greier. Her hadde de da worldet ditt, da. Ja. Her brukte de verktøy som gjør at alle blokkene behøver ikke plasseres manuelt. Men dette her... Men likevel veldig imponerende. Dette er Yggdrasil med Midgardsormen rundt, var det beskrevet som. Ja, her har vi Midgardsormen her, ja. Ja, der er det, da. Shit. Og dette er bygget av 7 personer fra Proffbyggere, byggelaget. Ai. Den har pigger på ryggen. Dette her er så enormt. Det der er svært, ass. Det er helt... Og hvis man laster ned det kartet her, så vil jo mye av de bladene her være borte, da. Ja, det vil ligge en del epler på bakken, for å si det sånn. Det er noe man kan endre i serverinnstillingen, da, hvis man er pro. Åja, ok. Ja. For det er det vi jeg er ikke pro. Her. Jeg er ikke pro her. Noen andre har gjort det for oss. Du er litt mer pro enn meg, da. Ja. Kult, et hus. Er det Odin sitt hus, kanskje, da, i Yggdrasil, for å være litt fri på hånden? Jeg har ikke researchet så mye. Nei. Men veldig kul, altså, den regnbuebroen. Livets nedover. Tre er det jo også kalt, da. Ja, absolutt. Yggdrasilio. Vi tar på oss en glowstone sånn at vi ser litt her. Ja, det var temmelig mørkt, ja. Oi. Dette her er utrolig kult. Ja, det er kult. Dette her er jo det aller største som ble bygget. Ja. På hele... Det er veldig mørkt. Vi plasserer noen lys. Tror du ikke det passer, da? Passer perfekt. Oi. Åh, det her er noe skikkelig kule... Mye detaljer her, ass! ...hus. Nei, dette her liker jeg veldig godt. Ja, ja. Hva er dette her? En eller annen form for... cauldron som brenner, og vi har masse forskjellige ting. Under her så er det jo... Hva er det står her? Dette er runer, tror jeg. Ja, jeg klarer ikke å lese det. Men det her kan jo være der hvor jotnene bor, da. Sikkert, dette er de forskjellige områdene som beskrives i norrøn mytologi. Mm. Og her står det litt, ja! Laget av The Exile, Alexander, Identisk Kanon, VHJ, Fett. Kult! Det var kanskje ikke alle de 7 som var med, men flott gjeng i hvert fall. Ja, utrolig flinke. Veldig, veldig, veldig flinke. Wow! Wow! For en start! Ja. Vi går videre, Jonas. Ja. Og dette området her, hva er det vi ser på nå? Oi, en slags sentrum. Å, det er Stortinget, det. Det er Stortinget. Fy søren, altså. Og dette her er laget av I'm Syntrix, Krisix, The Viking HD og Skamfull. Ja. Som også er en gjeng fra teamet Proffbyggere. Dette her er jo sinnssykt kult. Her er det et kamera. Ja, for å filme hvis det kommer noen ut. Hvis Erna Solberg kommer ut og skal si noe. Og her er det en stor banan? Nei, hva er dette? Jeg vet ikke, mangler det her? Kjenner du dette? Står det noe på det skiltet her, eller? Jeg vet ikke hva det skal være. Dette er navnene på de som har bygd det. Ja. Men utrolig kult i hvert fall. Veldig, veldig gøy, veldig, veldig gøy. Og det er liksom detaljnivået. Det er bare, det ligner noe helt sykt. Ja, det er helt sykt. Ja, liksom, veggene har en tekstur, da. Ja. Nei, det er helt fantastisk. Svært imponerende. Svært imponerende. Imponerende, jo. Og et gigantisk flagg på toppen. Ja, som svaier i vinden. Det svaier. Her er et flagg til. Her er et flagg til, fordi her er vi ved Eidsvoll-bygningen. Ok! Og dette her er 4 pers fra Proffbyggere som har laget. Eller var det i hvert fall? Nei, det er jo 2 personer som har bygd det her nå. Ah. Jeg tror ikke alle tallene mine er helt riktige, Jonas. Det var jo før vi begynte at jeg hadde de. Men det er i hvert fall Even og Da som har laget dette her. Mm. Og sinnssykt fett designet. Ja, det er kule greier, ass. Men her er det kult å se at de har laget tak ikke ved hjelp av trappeblokker. Ja. De har brukt rød clay for å få det... I riktig farge, rett og slett. Ja. Veldig, veldig kult laget. Men, ok. Her er et velkjent byggverk her. Slottet. Det er et slott, det er fort.
Og dette også bygget av en gjeng fra proffbyggere, og det Amicentrix, Crysix, The Viking, HD og Skamfull. Det jo mange av de samme folka som har bygd mye av tingene her. De har vært nok så effektive, vil jeg si. Veldig produktive. Her står kongen og vinker som regel. Ja, skal vi se hvordan det føles? Samme følelse, da. Åh, tenk om Oslo så sånn ut, da. Med Yggdrasil til høyre og Stortinget til venstre. Det er spesielt. Ja, det er spesielt. Men, åh. Nei, det her, altså. Det er kult. Og det ligner så ekstremt mye. Ja. Jeg ble satt ut av detaljnivå her. Jeg ble så sykt imponert når jeg så det her på streamen. Her, tenker jeg. Her har vi proffbyggernes oljeplass. Dette er faktisk et lag fra Bergen som har laget dette her. Og her står det i mine papirer i hvert fall. Og dette er to pers. What? Som har laget det her. Ja, dere må bare unnskylde om vi sier noe feil, da. Vi har bare den informasjonen som vi har, så det kan jo fortsatt være noe feil. Det har skjedd noen endringer på dagen. Ja, det har ikke jeg noe info om, men... Uansett hvor mange det her er, så er det sykt imponerende, da. Dette her er mega episk. Ja, ja. Rett og slett. Jeg kan jo ikke så mye om oljeplattformer, Jonas. Men jeg synes det ser veldig riktig. Jeg tror det er her man bor. Mm. Nei, der kom noen rør ut. Kanskje det ikke var det her. Det er ikke godt å si. Jeg tror ikke vi skal uttale oss om det. Vi skal ikke uttale oss om hva de forskjellige tingene er. Nei. Men oljeplattformen er skitkul. Og helikopterplassen, den kjenner jeg i hvert fall. Det er det eneste jeg vet hva er. Ja, det står enten for Henrik eller helikopter. Eller Hugen. Ja, eller det. Eller hello. Hello. Is it me you're looking for? Corporate strike. Her tror jeg vi ser på vikinggraver. Ja. Dette er bygget av en kar fra proffbyggere. Eller en jente, det vet jeg ikke. Det er veldig tøft, hvertfall. Det bygger det gjerne! Ja! Ja, det er kult laget! Det var noen detaljebaserte greier, ass. Fantastisk stilig. Fysøren! Kult! Og her ser vi jo på scenen. Ja. Som vi ikke visste at var nesten ferdig på den første konserten, så vi fikk Morgan Solelle til å synge på en hjemmelagd scene i stedet. Ja, en bye-bye-lagd scene. Yes, og den... Ja, fin den, men ikke like fin som den her. Ikke like fin som den her. Og den her er bygd av Hank the Tank, Oski Place, Identisk Kanon, The Exil, whoops, og Alexander. Ja. Og den er jo sykt fett. Ja, den er kul, ass. Første gang jeg så den, jeg var sånn, sjekk de høytalerne! Ja. Det er noe seriøs størrelse. Seriøse greier. Ser ut som høytaler. Det var ikke vanskelig å si at det var høytalere heller. Ikke vanskelig, det er helt klart. Så en liten farm utenfor, da. Liten farm utenfor, det er gøy. Ok, her har vi noe også som ser ut som det er et vikingtema. En vikingby, på en måte. Er dette en vikinglandsby? Åh, det er skikkelig fra... mye der, da! Det er et par mennesker fra byggelaget Proffbyggere som har laget dette her, og det her er jo sinnssykt episk. Ja, veldig, veldig kult. Det er kult hvordan de har brukt skinnene til å se ut som bånd over stacksa. Og her er litt gull oppe i skipet. Det har vært å ride et fett seil på det skipet her også. Ja, og det vikingskip-messig så er det jo veldig eksakt. Det ligger så lavt i vann og sånt. Ja, ja, ja. Dette kan du. Ja, vært på Vikingskipmuseet på Bygdøy, jeg. Her har vi en veldig kul slags kirke. Ja. Det var kul detalj på torchesalen. Og se her, torchesalen. Dette så jeg på streamen. Det er bye bye og Hugen kirke. Stemmer på en prikk. Nei, dette her er fantastisk kult, altså, for et oversiktsbilde av det her. Å, fy søren. Ja, det er en detalj. Å, se på den. Her har vi en liten djevel. Ja. Fantastisk kult. Eller en ku. Ja. Oi. Vi beveger oss videre til hoppbakken. Dette er Holmenkollbakken med en elg som hopper. Ja, baby! Også bygget av folk fra proffbyggeriteamet. Han lander ikke på snø, da, for å si det sånn. Han lander ikke på snø, fordi det er ikke føre. Men her ser du skispor, da. Ja. Det var kult. Ta, gjør et hopp, da. Ok. Skal vi ha et VR-headset på oss? Og mellom beina på den. Nei! Der ja! Oh. Jo, der er det snø jo! Der er det snø jo! Hvorfor ble jeg nordlending? Jeg vet ikke hva som hendte. Ok, greit. Nok av det. veldig kult. For et detaljnivå her. Det er helt vilt. Så symmetrisk og fint.
Og her har vi et byggverk jeg liker veldig godt. Oi, oi, oi! Dette her jeg finner det ikke på lista, kanskje det var improvisert underveis. Men det jo sykt kult. Jeg tror det en del av landsbyen. Ja. Men det altså en... De kanskje de fikk litt ekstra tid? Ja, vi bare slenger på denne tingen her, vi. En båt som på toppen av det et stort vannvesen spruter ut av blåsehullet. Lufter litt en val, tror jeg. Ja, ja. Blåser litt en val. Ja, blåsehullet heter det kanskje. Ja. Luftehullet, blåsehullet, jeg vet ikke hva det heter. Jeg vet ikke hva det heter. Sykt kult i hvert fall. Og her... Er en seriøs kjerke. Og dette én person som bygde. Å, herre jemene. Men var det der hele streamen, da? Den personen har holdt på i noen timer. Ikke hele streamen, tror jeg. Ok, ok, ok. Nei, utrolig kult. Ja, veldig, veldig gøy. Artig, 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 artig! Veldig, veldig, veldig imponerende. Det så svært! Det så... Folk så flinke til å bruke forskjellige typer tre og wood og sånn til å lage de riktige teksturene, og det jeg ikke god på. Og derfor liker jeg veldig godt å se folk være god på. Ja, jeg liker også å se folk være god. Det en av mine favoritting. Ja, ja, ja. Det det morsomste med denne fylketitt-serien. Rip. Veldig rip in pepperoni. Veldig kult. Ok, vi flyr videre. Det noe mer rundt her, Montreux og Jonas? Jeg tror svaret er ja. Det tror jeg også. Jeg tror ikke vi er gjennom hele lista enda. Her det noe. Her det en romstasjon. Oi, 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 oi! Dette her beskrevet som Norges første romstasjon. Og dette her sykt kult. Jeg synes du skulle hatt en romstasjon. Det var denne her som var så fargerik i begynnelsen, tror jeg. Åja, og så endret de fargeskjemaet litt. Åh, det kjennes rommet ut. Det kjennes veldig rommet ut. Her det noen PC. Vi jo i et rom. Det kul PC-konstruksjon. Her så stil, ass. Kan vi bevege oss inn? Vi må skaffe et oversiktsbilde av her. Ja, ja. Se der, fy søren. Her det en rakett klar til avgang. Den klar til å dra tilbake til Norge, da, blir det vel. Som den skal. Ja, ja, ja. Altså, det ikke en romstasjon i Norge for å sende ut. Akkurat det det? Jeg vet ikke. Nei, jeg tror dette her på verdensrommet, det. Det på planeten verdensrommet. Ja, det stemmer. Her det noen mystiske greier. Her det noen high-tech shit going on, altså. Ja, altså, det noen dødningsord rundt. Jeg tipper at dette noen magi, igjen. Ja, kanskje det en eller annen spes teknologi, i hvert fall. Om det ikke magi. Ok, hva... Oi, oi, oi. Noen flotte hager her. Det kult å ha hager på en romstasjon. Det viktig det for å generere oksygen. Jeg liker veldig godt disse som holder på plass. Åh, det kule detaljer på denne gripeområdet. Her liksom, det her griper de sammen. Ja. Og så holder de rundt her. Åh. Er så sykt flinke! Ja, ja, det helt vilt. Wow. Ok. Dette her ble også bygget av en gjeng fra Team Proffbyggere. De stilte med mange folk, yes, som lagde mye forskjellig. Her, her var begynnelsen av Nidarosdomen, men den ble faktisk ikke ferdig. Men herregud! Det er sykt fett! Å fy søren, det der er jo... Jeg får den følelsen når jeg står foran Nidarosdomen på ekte. Ja. Sånn føles det. Wow. Det er kult, ass. Du må ikke slå Nidarosdomen. Nei, dette er kjempekult. Og dette kan jo folk laste ned kartet og gjøre ferdig selv. Bygge ferdig. Bygge ferdig selv. Og det siste som ble bygget her, det ble faktisk bygget av YouTuber, da. Ja! Og dette har ikke du sett så mye av. Nei, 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 jeg har nesten ikke sett noe av det. Det er det morsomste med denne serien her for meg, å kunne se alt i detalj. En banan. Dette her er våre YouTuber-gjester som har bygget... som ble sinnssykt kult. Nice! Bortsett av det her som ble bygget av spillpodcasten Samspill. Ja, ok, jeg trodde med at det ble veldig, veldig kult, bortsett fra det her. Åja, nei. Men alt ble bygget av YouTube, bortsett av den, som ble bygget av en podcast. Det en isbutikk. Og dette en isbutikk som også selger taco. Taco i første etasje, is i andre etasje. Og en bakt potet på toppen med et rumpehull. Ah, humorbasert der altså. Det var en veldig bra historie som ble utspilt der, så jeg føler vi må få lastet opp en eller annen gang. Ja, ja, det får vi helt sikkert. Men sykt mye kult som ble laget her, ass. Ja, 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 ja. Det var jo... Ja, det var det! Det går så fort når man ser så mye kult. Det går så fort når man har det gøy. Sykt bra jobba. Jeg så utrolig imponert over alt dere har fått til. Og jeg gira over å... Jeg gira over å få se alt endelig! Ja. Tusen takk for at du så på. Vi ses i neste
video eller filmklipp. Abonner. Ha det bra. Ha det.